del av troppfinalen. La oss bare først legge til at det foregående ble altså vunnet gullmedalje til Bulgaria, sølv til Sovjetunionen og bronse til Kina, og så ble Spania nummer 4. Men her nå kommer Kina som første tropp I den siste delen, hvor det gjelder 3 baller og 3 ringer som disse lagene har kvalifisert seg til. Perfekt gjennomføring av kineserne. Dette en ung kropp med helt nye gymnaster. Og jeg kan tenke meg at om, I VM om 2 år så vil vi kunne gi Bulgaria virkelig kamp.